Så omsorg er jo noe alle er kjent med. Det er et allment begrep som er vesentlig i hverdagen, langt utover helsevesenet. Og noen vil til og med si at omsorg er selve livet. Og det å ha omsorg vil jo si at man bryr seg, dette kan være alt om, tar seg tid, forstå, sette seg inn i situasjoner og ikke minst hjelpe. Så dette med empati, trygghet, ivaretagelse og tilstedeværelse er viktig. Så som sagt, det er ikke noe enkelt å finne ord på dette, men nå kommer jeg til noe som er et poeng, synes jeg, i denne sammenhengen. Man må skille mellom personlig omsorg og profesjonell omsorg, som er noe da som utøves i omsorgsyrker, blant annet i helsevesenet. Det finnes andre omsorgsyrker. Omsorg for barn og skole og sånne ting. Så det å se og også forstå pasientens behov er noe som særpreger profesjonelle omsorg i helsevesenet. Og det er det vi må liksom børste litt støv av, og da mener jeg vi. Da mener jeg alle helsearbeidere. Ifølge Per så tror jeg det er nå 200 000 som jobber i helsevesenet i, vet ikke, 29 ulike profesjoner. Dette med omsorgskompetanse er viktig i alle helseprofesjoner, og det bør inngå i alle nivåer. Ikke bare sånn at omsorg er noe liksom når man er bedside og i mer pleie, men altså det er viktig med omsorg i utredning, under behandling, i oppfølging, i rehabilitering. Så jeg er liksom sånn, ikke bare for dette er et bestillingsverk fra dere, men jeg synes man skal skru dette inn overalt. Og kanskje også sette litt ord på det, fordi jeg er bekymret for at dette kan gå litt sånn. Men det er godt mulig jeg er ferdig, jeg håper det. Mange assosierer begrepet primært med eldreomsorg. Det kommer noen bilder på det fra høyt politisk hold her rett etterpå. Når man snakker om at det er flere omsorgsplasser, tenkte jeg, omsorgsplasser, hva er det for noe? Jo, det er eldreomsorgsplasser, man snakker om det har ensbetydende. Men det brukes jo også da selvfølgelig om svangerskapsomsorg, kronisk syke, kreftomsorg, terminal omsorg, rusomsorg osv. osv. Går ikke inn på alle disse her, men det er mange varianter av pre-postfiks bruk av begrepet omsorg, selv om ingen da tør å definere hva egentlig ordet betyr. Omsorgsbegrepet i forskning. Tor Inge Romø fant en interessant artikkel om det, som han har skrevet litt om hva er egentlig det, fordi de har man vært flinkere til å definere. Og det må man i forskning. Du må definere hva du egentlig forsker på, og hva du driver med. Jeg henviser ofte til studier om disse tjenestene, disse ulike omsorgsgreiene og deres mottakere. Og i de fleste tilfeller så er det en sammenheng mellom det å utføre omsorgsarbeid og det å opptre omsorgsfullt. Ikke nødvendigvis. Går ikke mer inn på det. Men sammenheng av begrepet pleie- og omsorgstjenester. Dere sykepleiere har tradisjonelt vært best på omsorg, både i teori og praksis. Jeg har vært med og skrevet disse her sykepleierlærebøkene, faktisk. Det kommer jeg på nå. Om seksualitet og kjønnssykepleie, de har drevet mye med seksualmedisin. Men da har jeg jo lest nesten alt i disse kom med Trebind først og Almås og alt dette her, som dere kan mye om. Og der er det jo mye om omsorg og dette her. Da har jeg lyst til å komme med en liten kommentar til det. Jeg har en nese som er sykepleier, jeg har spurt flere yngre sykepleiere. De er litt frustrert over forskjellen mellom liv og lære på dette området. Gjør det. Det er viktig. Sånn at fordi de lærer mye om dette, og de er veldig opptatt av det, og så min niese, jeg skal ikke begynne å nevne mye navn sånn, men har havnet på Ahus og stortrives og synes det er helt strålende. Men det er forferdelig tøft altså i sykehussystemet og i disse omstillingsprosessene også da. Og det er det ikke vi i helsevesenet som har funnet på da. Mange tenker på primært eldreomsorg som begrep på omsorg. Her har vi da en del kjente og kjære. Rett til høyre her, ikke sant? Lover storsatsing på omsorg, det er interessant utsagn. Men det er da 12 år, og det er veldig bra da, heldøgns omsorgsplasser. Så her bruker man omsorg, ensbetydende med eldreomsorg. Som sagt, omsorg tilføyer store forandringer i helsevesenet. Jeg ønsker å tillate meg, når dere har vært da, så lettsindige å invitere meg, for å si noe om helsepolitikk. Og før jeg begynner å si noe som helst, jeg representerer ingen andre enn meg selv. Kanskje Sundt Bondevett, for det tror jeg har. Og så representerer jeg liksom en som har vært i dette helse- og helsevesenet noen år da, på primærhelsesida. Primært, men jeg har også jobbet i psykiatrien og sideutdannelse fra psykiatri. Det er store forandringer som dere vet alt om. Dere skriver høringsuttalelser, og det har jeg også sett når jeg har vært litt inn på nett her nå. Ny nasjonal helse- og omsorgsplan. Der kommer omsorgsord igjen. Jeg har tittet litt inn. Hva står det om omsorg her da? Dere kan titte selv, så ser dere. Samhandlingsreformen, inklusive elektronisk samhandling. Og det har jeg faktisk veldig stor tro på. Ikke bare
nå blir jeg person her igjen, ikke bare fordi det min ektefelle som styrer prosjektet elektronisk samhandling i helsevesenet i Norge nå. Det ikke bare derfor jeg sier dette, for det kan virke sånn hvis folk kjenner litt personlige forhold her. Jeg synes faktisk at alt av nye ting vi kan få inn i helsevesenet som gjør at vi sparer tid, det bra, men da må vi også ha en diskusjon i forkant. Hva skal vi bruke den tiden til da? Ikke noen nye rapporteringer altså. Vi skal bruke den til pasienter. Være sammen med pasientene. Det jo store sammenslåinger nå, og jeg sitter midt oppe det i form av fastlege. Dette med OUS og sånn, det ikke enkelt, og jeg stygt redd for at det blir en del i kjølvannet. Nå feirer jeg jo 3 år her nå nylig, og det fortsatt i land. Dette her ikke noe mindre prosjekt, altså. Og hele samhandlingsreformen heller ikke noe mindre prosjekt. Det var på nyheten i dag, men nå skal man liksom bruke litt slegga for å slå sammen kommuner og sånn. Jeg blander meg ikke bort i denne diskusjonen, men jeg registrerer, og det har dere gjort, at dette jo ikke bare enkelt. Og man må jo da ha disse strukturene på plass før man bare sender samhandlingsreformen ut. Hvis ikke så blir jo dette en katastrofe. Så det bekymrer meg litt som en sånn helsepolitisk interessert. Stadig mer spesialiserte høyteknologiske helsetjenester. Nå var det jeg begynte lenge etter jeg spurte. Ja, bare så ikke begynne å gå ut, eller dere lei. Dette med økt levealder og eldrebølgen, og det mange andre bølger også, som vi må forholde oss til, og det jo liksom bakteppet for samhandlingsreformen og en del viktige reformer. Selvfølgelig vi nødt til å gjøre ting annerledes, for dette kommer ikke til å gå opp, og det viktig å gjøre det i forkant. Så det ikke noe negativt, jeg ikke noe sånn mot det, men ikke ødelegg de fine tingene vi har. Det stadig behov for vanlige helsetjenester, sånn som jeg driver med. Rusomsorg, helsestasjon. Og dette med forebygging, både fysisk og psykisk. Helseplagen en utfordring. Det kommer jeg også til å si litt om. Så igjen, hvordan ivareta omsorgen opp i alle disse store tingene? Man kan jo gå seg litt vill. Litt statusrapport. Folk har jo bedre helse enn noen gang. Vi lever stadig lenger. Sykeligheten øker. Antall sykemeldte og trygdede øker. Så her det noen motsigelser. Folk bruker mer helsetjenester. Antall sysselsatte innen helse har økt betydelig, men mer innen administrasjon og alt apparatet rundt enn de som jobber bedside eller nær til pasientene. Men dette vet jo dere alt om. En kan behandle stadig mer, så det må vi heller ikke glemme. Hvorfor har levealderen økt? Jo, det jo på grunn av en del av det vi har gjort. Se bare på kreftstatistikk 20 år tilbake i dag. Så var jo det store flertallet overlevde ikke kreft. Nå det nå på, hvis du slår sammen alle krefter, 60-65% som overlever og blir friske. Vi gjør det her om dagen, lungekreft. Og man nå tester ut en pilot, så må man muligens også kan behandle lungekreft, som har vært blant de aller verste. Helsevesenet koster stadig mer, og det jo en økende medikalisering. Det bare sånn som knær. Jeg hadde en diskusjon med Jørgen Skavlan her i går om dette her med ja, det jo noe med at alle har jo litt vondt i kne. Tar vi MR av alle knær i landet, så kan man være sysselsatt lenge med det. Men jeg tror vi skal ha noen viktige diskusjoner på hva det viktigste av det vi gjør. Men du finner jo alltid noe, og når de kommersielle helsevesenene også kommer inn her, så opererer jo de knær over lav sko. De snakker ikke med pasienter, ja, de ser på MR-bildet, og så de bare inne der. Og så det en økende antall klagesaker. Så dette litt baktenke. Dette fra den nasjonale helseplanen 2007-2010, bare for å minne dere litt på at det et pasientforløp her, med fastlege, primærhelsetjeneste, polikliniske konsultasjoner, sykehusinnleggelse, rehabilitering, pleie og omsorg. Her kommer også omsorgen inn. Da blir man også nysgjerrig. Jeg har ikke slått opp akkurat den. Hva står om omsorg den gangen da? Men man ønsker et helhetlig forløp, og veldig mye av dette bra. Vi skal ha gode retningslinjer, men vi skal også utfordre politikere litt på, ja, du har nevnt pleie og omsorg, liksom, det flott. Hva ligger i det da? Det synes jeg ikke vi kanskje flinke nok til. Og det blir fort sånn at man havner opp i profesjonsdiskusjoner også da, fordi man prøver hele tiden liksom, å skru litt dette systemet.